stängt. Ja. Må vi tegne på utsida, kanskje, da? Gå på utsiden, da. Men det har gått opp til å bli en svane og høy og måte. Og deres oppgave, det blir en utgangspunkt I denne. Du skal tegne en svane, så utgangspunkt I det konkrete skal du abstrahere dine egne følelser, dine egne assosiasjoner. Bare ikke tenk på det figurative. Tenk på abstraksjonen av dine egne følelser. Det jo et nydelig bilde, dyre. Se på dette bildet, Frode og Fyring. Dette et nydelig bilde. Nydelig vane. Takk skal du ha, du. Film denne svanen, Fyring. Ok, da. Sånn kan du gjøre det. Den figurativ, men... Jeg føler kanskje at det Hvis dere hadde vært litt tidligere ute, så hadde vi hatt litt bedre tid, hva? Hvorfor står du og skriver meldinger, da? I midt undervisningen? Jeg har gitt dere en oppgave som jeg forventer at dere skal løse. Ja, men vi jo I filmskolen. Vi skal jo dokumentere. Ja, dere gjør det jo det, da. Vi får se hvordan resultatet blir når vi kommer på skolen, da, vet du. Skal jeg trene nå, lærer? Likan da, vet du. Skal jeg trene nå? Hva? Hva skal jeg trene nå? Jeg trener den dumme svanen. Ja, den ikke dum. Den ikke dum? Nei, men den kan jo ikke tenke. Men jeg skal gi dere en ny oppgave. Ja, vil du det? Ja. Sankt Halvard levde på... 1147. Og han... Han var vokst opp på en gård på Lier, utenfor Oslo. Så han tok henne med ut på en båt. Ildgjerningsvennene fulgte etter. Skjøt med piler utover, og Sankt Halvard ble truffet av 3 piler. Miraklet som skjedde, det var at Sankt Halvard fløt opp igjen, og da forsto folk at han måtte være en helgen. Det deres tolkning av Sankt Halvard av denne historien. Hvor han er? Han liksom sjø og alt, og dumt å begynne på nytt igjen, hvis han gang. Ja, så hvor han er død. Han kan jo ha sin egen helgen, da. Ja, hvem ville du ha som helgen? Albert Nordengen. Du ser da disse arkene, da. Hva det du skal tegne? Han taler. Vi har ikke så mye ark. Vi kommer tegne et hjørne eller tegne. Vi har ikke så mye ark. Tegn på baksida. Det blir litt like, Frode, hva? Du kan tegne på baksida, du. Ja, du skal være ferdig. Glimrende. Det har du inkorporert et alvor opp, da. Han fløt oppe, gjorde han ikke det, Frode? Ja, fløt oppe. Ja, med 3 piler. Den enkel, men effektiv. Hva skal vi gjøre når vi ferdig? Du ferdig alt du også, da? Ja. Den for billig.
for billig. Jeg mener at jeg likte humoren din, men du tror at den for billig. Du må snu anke. Men det var morsomt. Jeg vil ikke at jeg skal gjøre sånn, men den likte jeg. Den synes jeg var morsomt. Du kan filme dette her du også, Siri. Kan Gisken komme frem? Kan Gisken komme frem? Hva er det han sier? Du skal der! Sett deg opp til deg også. Du også sitter på bildet. Så filmer vi. Da setter jeg ned. Se på Siri, ja. Se på Siri. Glimrende, Siri. Nå kan Siri og Gisken bytte plass. Så Siri også kan med. Ja, vil du ikke sette papiret på den da? Hei. Nei, glemmer det. Den er min! Ta nå, det ikke blitt langt. Han hadde ikke helt samme bål. Ja. Jeg synes det bare blir tull hver gang vi har eksplosjoner her. Det blir bare tull. Dere klarer ikke å oppføre dere I det hele tatt. Det bare tull. Og det ikke morsomt, Konstanse. Thomas? Skal vi ikke tegne da? Han hadde ingen nytt. Det kan jo hende, ikke veit det. Ja, men hit hun hadde med en båt. Ikke om en hel. Ja, men... Ja, da har du helgen da fått med helgenbordet. Ja, bra. Jeg mente ikke å kjempe på deg, men det kan være veldig vanskelig av og til. Tegne noe. Var du lyst til å tegne da? Tegne deg? Tegne meg? Ja, så kan jeg jo... Jeg gleder på å se litt jeg. Og så er det aldri holdt på med det dere holdt på med. Au, hva I helvete! Hva gjorde du igjen? Ja, du går, det blir anmerkning. Nå, ja, jeg bare... Kan jeg tatt ikke... Hva det du skal, Frode? Skulle ikke jeg spille med? Jeg orker ikke mer, jeg makter ikke mer. Bare gjør hva dere vil.